Hei, jeg Lars, Rodvelt fra ESSE Skandinavia. Og nå har jeg tenkt å vise dere en ny konfyr, som ESSE Hybrid. ESSE Hybrid en kombikonfyr som både ved og elektrisk. Og på den venstre siden så har vi da ved, og på den høyre siden så har vi da elektrisk. ESSE Hybrid da ved-konfyr, og på toppen så har vi da en store kokeplater. I fyringskammeret så har du mulighet til å gjøre barbecue, så du kan legge en steak direkte på ristet inn i ovnen. Og nederst så har vi da en steakovn. Den høyre siden er da elektrisk del. Her har vi store kokeplater. Og så har vi da to store steakovner. Den øverste kan gå til 240 grader, den nederste ovnen kan gå opp til 200 grader. Og som du ser, så har vi da mulighet til å ha tre ovner og to store kokeplater, som gir oss da en enorm stor kapasitet til matlaging. Det store kokeplater, og da har muligheten til å plassere flere gryter. Som du ser her. Så kommer den med et kontrollpanel som da separat. Den har vi da her. Den kan du da plassere enten på veggen, eller gjemme bak en skuff, eller ha noe på et bord. Så hvis du interessert i ESSE Hybrid, så det bare ta kontakt med oss på hjemmesiden esseskandinavia.no, så skal vi komme i kontakt med deg.